Kompetansen til en anestesisykepleier gjør at man er en veldig viktig del i akuttmedisinske team. Da må man være i stand til å ta imot pasienter som kommer inn etter en bilulykke, brannulykke, drukning eller med hjertestans, for eksempel. Anestesistudiet passer for den som er glad i mye ansvar, som liker å jobbe i team og også selvstendig, og for deg som har lyst til å være der når pasienten trenger det som mest.